interessant. Arild Hareide, du haler innpå I dag. Hva tenker du om det? Det klart jeg fornøyd med de resultatene som har vært, men jeg tror vi skal være veldig tydelige på en ting. Dette kommer ikke til å være avklart før vårt ekstra landsmøte fredag 2. november. Det også sånn at alle de som blir med på det møtet, de kommer ikke med et bunden mandat. Det en skriftlig avstemming. Så jeg innstillt på at jeg vet ikke hva resultatet blir når jeg står opp fredag 2. november, men jeg vet det når jeg legger meg fredag 2. november. La oss ta de voteringene som nå gjort. Først her I Hordaland, hva synes du om det resultatet? Jeg godt fornøyd med at en så stor delegasjon vil stemme på sentrumsalternativet med KrF, Senterpartiet og Arbeiderpartiet. Jeg tror også nettopp at alternativ som ikke har ytterfløypartiet med seg noe som har en stor oppslutning I KrF, og det viste jo seg også med at så mange I Hordaland valgte å støtte det. Trøndelag, så de sender 11 røde og blå. Er det bra nok, eller hadde du håpet på enda bedre der? Nei, jeg godt fornøyd med den delegasjonen som sendes fra Trøndelag. Jeg uttalte før at jeg håpte på et flertall for mitt råd I Trøndelag, og det et veldig klart flertall som peker på det nå I Trøndelag. Så tror jeg det mer åpent I Møre og Romsdal og I Troms som nå gjenstår. Og det nok åpne fylket. Jeg forventer nok et blått flertall I Møre og Romsdal, men jeg håper også at det blir mandater derfra som vil støtte mitt syn. Begynner du å bli sliten nå, eller hvordan klarer du å stå helt, løpe helt I land? Jeg synes det å få lov til å være med på dette, det gir en stor inspirasjon, den store entusiasme I hele KrF. Det vil ikke si at det ikke et viktig valg for oss, for det det så absolutt. Og jeg ser også et parti som klar for å gjøre et veivalg, og etter det valget stå sammen så godt som mulig. Du får både positive og negative tilbakemeldinger. Hvordan det å stå I dette her? Ja, det hadde jeg forventet. Jeg gav et tydelig råd. Partiet har jo bedt meg gi et tydelig råd, og det har jeg gitt. Partiet har visst at denne høsten skulle vi diskutere dette, så det har de visst I et år. Så det sånn at alltid når den type debatter kommer som vanskelig, så blir det krevende. Men alt I alt så synes jeg partiet takler dette veldig godt. Vi har et stort press på oss, men jeg veldig imponert og stolt over hvordan KrF håndterer dette.